ønsker velkommen vi til en sending fra den store styrkeprøven. Dette fra Trondheim, vi får si tidligere i dag. Her skal man tidlig opp, skal man være med i den lengste av de rittene man kan kjøre under den store styrkeprøven. Fra Trondheim, eller fra Dombås, Lillehammer, Gjøvik, Eidsvoll, alle inn til Oslo. Det var, holdt på å si, nesten natt i dag, de første la av gårde, Mats. Ja, altså, her må de opp klokken, jeg tipper de står opp rundt tre om natten, og det jo sikkert umenneskelig for mange, men her de tent på oppgaven. Det en stor oppgave de har foran seg også, når de skal sykle fra Trondheim til Oslo. Det langt, men det gjort før, så det fullt mulig å gjøre. Ja, 1967 var vel første gang man dro i gang den store styrkeprøven. Det ryttere før det også som har syklet denne distansen, som i år sies å være 545 kilometer. Noen sier 550 hvis vi snakker om den lengste distansen da fra Trondheim. Vi kan se litt på kartet også. Det jo fra Trondheim, og først og fremst etter 17 mil, 170 kilometer, kommer man til Hjerkinn. Da man på det høyeste punktet, 1000 meter over havet, så det vel litt mer lettkjørt ned mot Dombås, Otta, Kvam. Og så passerer man jo også Lillehammer langs Mjøsa ned til Gjøvik, og så svinger man av langs Mjøsa der også, Lena Skreia ut til Minnesund. Og så det litt på kryss og tvers av E6-en før man kommer til Ekebergsletta, som nytt i år, Mats. Ja, det nytt. Dette her at de har målgang på Ekebergsletta noe de har gjort fordi at de arrangørene har møtt ganske sterk kritikk fra deltakerne, som mener at dette forrige området rundt økeren der var helt forferdelig nitrist. De synes ikke de ble tatt imot på en verdig måte. Det var bare å komme seg vekk derifra så fort som mulig. Så arrangørene har tatt store tak før årets utgave og prøvd å løfte hele arrangementet. Og derfor så det jo så mye som skjer i dag. Det en skikkelig gedigen sykkelfest. Og det skal bli moro nå å følge også denne fellestarten i det vi ser Atea Express-laget som ruller inn mot mål. Ja, det i hvert fall lagtempo fra Trondheim, hvor Atea har vært med å kjøre. De sikta jo på løyperekorden der. 12.51,04 den gamle. Noe ny ble det vel da ikke. Da skulle de vært i mål for en stund siden, Atea-laget. Så, men det har, og forholdene har nok ikke vært så verst underveis i dag. Så vi skal se litt nærmere på denne lagtempoen fra Trondheim. Det har også vært en styrkeprøven Peugeot Grand Prix fra Lillehammer. Og så det denne fellestarten som det har vært mye snakk om, hvor det 50 000 til vinneren. Den går fra Trondheim. Den går hele veien her til Ekebergsletta. De på vei, men den litt ny av året, Mats. Ja, fellesstarten på en måte å ta arrangementet tilbake til røttene. For i utgangspunktet var det jo en fellesstart. Men etter mange år så ble det mange deltakere. Det ble stort felt. Og da får vi si, hvis vi kan si det på den måten, da begynte politiet å bry seg. Fordi at det hindret jo trafikken. Og da ble det laget disse gruppeordningene. Og så har det blitt denne gruppekonkurransen. Det har blitt en egen greie, veldig greie i Norge, dette her med disse lagene som konkurrerer, følgebiler og så videre. Og nå ønsker altså arrangørene å gjøre noe mer ut av arrangementet, som sagt. Ta det tilbake til røttene og arrangere denne fellesstarten, altså, som jo blir en enorm lang fellesstart. Som jeg sa tidligere, det den lengste fellesstarten vi noen gang har dekket på TV2. Men det altså 50 000 kroner til vinnerne, og målet til arrangørene det var jo blant annet tiltrekke seg utenlandske deltakere. At dette skulle bli så gjevt og prestisjefylt at det kom til å bli en skikkelig kamp. Det fire mann som igjen i teten. Det Jens Petter Elton Gradsæter, det Erik Nevin, det Knut Sande og han som på forhånd var den store favoritten, Audun Brekke Fløtten. Han skal vi snakke litt om straks, men vi har også pratet med Audun selv før starten i dag tidlig. Audun Fløtten, straks fellesstart. Du en som en av favorittene. Det et stempel du fortjener? Ja. Det et eksempel jeg rimelig komfortabel med, sånn sett, ja. Det der lista her, ja. Ja, hva målsetningen her i dag? Det kun Sær som godt nok? Ja, det det. Hvordan tid tror du det kreves av deg å kjøre på da? Nei, du, det aner jeg ikke. Jeg håper egentlig at det går noen under fort. Det langt nok som det. Men, nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke turt å gå ut ifra noe som helst, egentlig.
Ja, fordi du pleier jo ikke å sykle så langt som det her. Det er første gang du deltar i Trondheim-Oslo nå. Ja, det er dobbel distanse av normal maksdistanse. Ja, ja. Han hadde en kjempetrøblet sesong i fjor, Audun Brekke Fløtten. Han brakk blant annet ryggen. Har hatt store ryggsmerter, men kom sterkt tilbake på høsten. Vant blant annet Norgescupen i Trondheim. Ble vel, hva skal vi se, han ble 13 også i eliteklassen i Birkebeinerrittet. Det var første gang han syklet det terrengrittet. Og jeg er litt sånn spent på Audun Brekke Fløtten. Du har snakket med han selv, Ole Kristian, men dette her med ryggen, når det så langt, men nå har han kommet såpass langt, eller såpass nærme Oslo, at det ser ut til å gå ganske greit. Jeg tror at hvis det hadde vært et stort problem for han, så ville han stått allerede. Ja, jeg tror det er bra med ryggen. Han meldte det til meg i går, Audun, og han, ja, han var tredjemann i Norgescup-åpningen også i Grenland. Han hadde en bra sesong i Tour de Fjords i fjor som ryggen gikk, men han har vært litt, hadde trøbbel med ryggen etter bruddet på siste etappen i Tour de Fjords i år. Vi skal se hvordan det går, men jeg tror Per Angell Berntsen er reporteren vår i målområdet, er der med Atea-laget. Ja, jeg står her med Atea-laget og lagkaptein Jan Olav Beitmyren, som får massasje av kona, velfortjent sikkert etter 55 mil på sykkel. Hvordan var det her? Går rykter om velt, mageproblemer, mye rart som har skjedd. Ja, vi hadde jo en plan om at vi skulle være rundt 20 stykker på Dombås, det var vi. Vi hadde to uhell etter en 6-7 mil, som vi måtte vente på de gutta for å komme seg oppåt da. En som mistet kjede, og så var det en punktering. Så vi fikk opp av dem, så har vi tapt noe litt der. Så etter det, så nede ved Gudbrandsdalen, så forsvant folk. Så gikk de her forbi, så kommer du inn som vinner av Rya. Det må være bittert å se på, så dere hadde et forspill. Sånn summa summarum, så var vi ikke gode nok i dag, som lag, det var vi ikke. Jeg hadde med David, hadde ikke vært for han, så hadde vi ikke kjørt så fort på slutten, han var i maskinen uten like. Så hadde vi hatt 20 sånne, så som David i dag, så hadde det gått fort. Her står vi med en av vinnerne, TV2 direkte her. Hva heter du? Pål Sødvold. Ja, gratulerer med seieren. Takk for det. Hvordan var turen fra Trondheim? Den var tøff. Vi åpnet sikten allhardt, men ikke verre enn at vi fikk med oss mange. Og etter fjellet så har vi kjørt veldig bra. Så vi lå jo bak Atea i starten, og så spiste vi oss innpå etter hvert, og så tok vi den på slutten, fordi vi hadde veldig mange flere igjen i rullet. De satt med så få at da visste vi, når vi kom til Lillehavet og hørte at de hadde 10 stykker, da var vi sikre på at vi skulle klare å ta dem. Dere gikk forbi dem rundt Totenvika, gikk til rykterom, og da var det bare gode meldinger derfra inn. Ja, og da var vi også nærme at vi så dem. Vi så dem foran. Det må være inspirerende at du jakta en hel dag. Ja, det var utrolig deilig. Så vi klarte ikke å ta dem igjen, men da visste vi at da hadde de så få igjen at de var for få i mål uansett. Rye er jo en svær klubb som trener hele året med alle nivåer. Hvor mye har dere lagt ned arbeid for å greie det her? Ekstremt mye. De fleste trener mellom 12 og 20 timer i uka. Da er vi jo på nesten proffnivå, altså. Ja, ja. Så det er mange som har syklet mer enn 10 000 kilometer hittil i år. Så det er veldig mye tid som legges ned i det. Og vi har jo også knyttet oss til oss en tysk trenerfirma som har veiledet oss helt siden i fjor høst med testing og utarbeidelse av treningsprogram for hver enkelt. Så her er det ikke noe som er overlatt til tilfellighet? Nei, denne seieren, den ville vi ha. Det ble ikke rekord da. Hvor skuffende er det? For det er jo det man prøver på. Vi trodde kanskje det kunne være rekord for alt. Hvordan var vinden over fjellet? Nei, det var ikke noe særlig vind, men med den nye løypa er det helt umulig å slå den gamle rekorden. Du tror det? Ja, bare fra Olavsgård så bruker vi 30 minutter mer enn på den gamle, hvor du bare skulle ut på E6 og rett inn og Østakvei. Så det er helt umulig å slå den gamle rekorden. Kanskje litt mer teknisk krevende avslutning her og litt motbakke da? Det blir noe helt annet. Og det var altså, nå er det mye nedover Gudbrandsdalen, så må vi kjøre gamle veien mye mer enn vi gjorde før også. Før, når rekorden ble satt, så var det mye mer E6-en rett ned til Lillehammer, og du slapp av den siste delen fra Olavsgård. Så dette kan bli en tid som blir stående en stund, da. Er dere fornøyd med tiden? Jeg tror denne blir stående lenge. Ja, det var bra. Dere kjørte bra? Vi kjørte veldig bra. Ja, og lite uheld, og det gikk smooth? Vi hadde en velt på slutten, en som gikk ned i rundkjøringen, men han kom seg opp og var på rulleien etter 200 meter. Det er det eneste. Så ellers har det noen få punkteringer, men ikke noe annet.
Dere ser ut som Star Wars. Det er jo skikkelig proft opplegg der. Ja, det, men det er jo så mye å tjene på det. Du må jo det. Men man kan jo ta av det. Så vi kan se hva Darth Vader har bak krillene. Der ser vi øynene dine også, ja. Ja. Så var det egentlig sett ut. Blå øyde og fin. Ja, litt rød vel nå, tenker jeg. Ja, litt rød. Ja. Det er bra. Hvordan skal dette feries helt til slutt? I dag blir det nok en tidlig kveld, altså, men vi skal ha en samling neste fredag, så det er med litt grilling og litt godt drikke. Da blir det sprettet champis. Ja, i dag tror jeg de fleste er nok så fornøyd bare med å få litt vann og en seng. Gå og legg det, og gratulerer med seieren. Jeg tror du skal være glad, Mats, og ikke minst Stoltenberg, for at dere har sluppet hardt gjennom det her, for de ser sliten ut. Er det noe så mye som de trener? Ja, de er godt forberedt av Rye, det må vi si, og den tida de har levert her, uoffisielt på min skjerm, så er det 13.49.17, og rekorden som ble satt i 2009, dette Team Veloklubb Sonkolan, som de kalte seg, lyder 12.51.04. Vi skal ikke slippe Rye-gutta helt enda, Mats, vi skal bare se at Audun Brekke Fløtten, han har gjort en liten manøver her, og ser ut som han har fått en luke til de andre. Hvor stor den er jeg ikke sikker på, men de var fire, nå ser det ut til å bare være en mann igjen, og forhåndsfavoritten fra Ringringskraft og Krokstelva får jeg vel lov til å ta med. Og Åmått. Åmått, ja, vi tar med alt. Han har stukket av gårde, men om det holder, han har nok ikke så mange 55-milsturer i beina, men jeg tror han føler seg bra her i og med at han har stukket allerede. Vi gratulerer Rye med den flotte innsatsen, og Trondheim Oslo, eller styrkeprøven, er mer enn Atea Challenge, som Audun Brekke Fløtten leder i øyeblikk. Det er mer også enn disse ekspressgruppene Rye og Atea som sykler Trondheim Oslo for å prøve å sette rekorder. Det er også de som har vært med mange ganger. Bente Strand er 59 år. Hun har kjørt veldig mange ganger og har ikke tenkt å gi seg med det første, får vi håpe. Thank you. Takk, takk. Yes. Hun fyller 60 i desember og har fullført styrkeprøven 30 ganger. Og startnummeret? Det ble nummer 30. Første gangen syklet Trondheim-Oslo var i 1982. 35 år senere bruker hun samme oppskrift for å holde seg i form. Være ute, være aktiv. Bør ikke sykle egentlig, man kan jo bare gå seg en tur. Opp av sofaen, pleier jeg å si. Ja. I år stiller familien i egne drakter. Så imponert er de av Bentes prestasjoner. Både stolt og veldig mye respekt ut av det også. Så satser vi på fint vær, jubileumsvær med sol og medvind. Men å være dronningen av styrkeprøven har bydd på utfordringer, som i 1990 da den nyfødte sønnen krevde sitt. Vegard var jo veldig liten, så han ble jo amma da, underveis. Ja, det er riktig. Det husker ikke jeg i det hele tatt. Det er fint å få med på TV. Ja da. Lite ser likevel ut til å stoppe 59-åringen, også i fremtiden. Skal vi satse på 10 år til da? Da vet du jo hvor gammel jeg er. Og Audun Brekke Fløtten i det lille bildet der, som er på vei mot mål etter hvert. Han passerte Olavsgård på 13.54.54 med 30 kilometer igjen. Vært ute i, ja, hva blir det, 14 timer og 6 minutter nå. Han passerte jo tidlig på dagen Dombås, men der går det også an å starte faktisk. Det er 348 kilometer med 2700 høydemeter hele veien inn til Oslo. Så Dombås er også et startsted, og vakkert sådan. Hvis du da starter der og ikke Trondheim, så unngår du jo noen høydemeter da. Jerken passeres jo før med høyeste punkt på 1000 meter også, men det er flott på Dombås, og der er det flere også som har lagt av gårde på sin styrkeprøve i dag. En av de var en som skulle sykle på militærsykkel, tror jeg. Olsen, jeg ser egentlig militærsykkel ut. Jeg har vært i militæret, men jeg har aldri syklet på en militærsykkel. Derimot har jeg gått på NATO-plank, det har kanskje du også. Jeg har blitt smørt bort og gjort det selv da, på NATO-plank. Det var blytungt, men Vidar Bjørgum, han syklet fra Dombås på en militærsykkel, og han har vi snakket med. Du har gitt deg en liten utfordring. Ja, syklet på en sykkel som er over 50 år da. Så, jo, det er tungt, men båter ihop, så det går bra. Enda i hvert fall. Ja, for det har vært, dette er ikke første gang du sykler, men det har vært en ekstra utfordring i år. Jo da, jeg sykler ganske mange ganger, men alle er på noe sånt som det der. Hvordan har det gått? Jo, det har gått overraskende bra hit. Ja, det har det.
Jeg synes det. Hva tror du om resten av rittet nå? Jeg får noen nedturer, ja. Jeg gjør jo det, men det mår skal jeg jo. Det skal jeg. Lillehammer og Oslo, blir det tøft? Ja, det blir tungt det. Langt som gjøres det, blir tungt. Så. Og når du har syklet dette før, så vet du jo hva du skal gjennom og gjøre det at det blir litt lettere. Jo, det gjør jo egentlig det. Jeg vet jo hva jeg går til, og jeg vet hvordan jeg skal dyspe ned kreftene nå. Så, men jeg får en nedtur bort på det her, ja, det vet jeg. Trøtt blir det. Men du er mange som får vite at du sykler på en så gammel sykkel. Lurer jo litt på hva er grunnen, hva er historien bak? Han ville ikke følge bil, og så sa de at han måtte starte opp den der jeepen, og så måtte han finne en grønn sykkel. Så han fant jo det han, ja. Det skal da være noen kilometer igjen for Audun. Da skal vi over til vår første profesjonelle sykkelrytter, sånn ordentlig, etter det jeg husker tilbake på 70-tallet. Har vel 6 etappeseiere i Italia rundt. Han har kjørt i rosa trøye, per dags dato den eneste nordmann som har fått til det. 7. mann blant annet også i VM i 79 i Falkenburg, hvor det var litt uhell med Jan Raas, som klarte å velte mannen vi nå skal hilse på i Kalberg siste gang. Han var en legende på sykkelen. Han har den gode humøret og sikkert den gode replikken med seg fortsatt. Vi skal hilse på Knut Knudsen. Alle som deltar i Lillehammer Oslo i år, og vi, er så heldige å ha besøk av en av norsk sykkelsports aller største helter, Knut Knudsen. Aller først, hvordan er sykkelformen? Det er noen 10 år siden du var proff. Ja, det begynner å bli en del 10 år, men jeg prøver å holde meg så noenlunde bra i form. Så formen er grei den. Jeg sykler greit fra Lillehammer til Oslo. Hva bringer deg til Lillehammer Oslo i år? Nei, altså det er, jeg var med her første gang i fjor. Jeg synes at arrangementet i seg selv er veldig ok. Og du treffer jo masse syklister her, og jeg har jo stort sett blitt engasjert av bedrifter som kjører. Så i år skal jeg være med et Peugeot-lag nedover. Hva er målet hvis du har noe sånt i år? Nei, målet for den gruppa som jeg skal være med på, det er vel at vi skal kjøre på mellom 6 og 7 timer en plass. Det er rett og slett å kunne kjøre nedover og ha det hyggelig på sykkelen og komme til Ekeberg og ha seg en fin ettermiddag og kveld der. Norsk sykkelsport er jo i vinden, som du vet. Hva synes du om oppmøtet her i dag? Det er jo et fantastisk tak for sykkelsporten. Ja, det er jo det. Altså, dette er et stort arrangement, og styrkeprøven har jo hatt sine problemer de også opp gjennom årene. De startet jo voldsomt, så gikk det litt ned, men nå er de på vei oppover igjen. Og man ser jo bare rundt her, ja, det er jo helt utrolig at man her i Norge kan ha et arrangement hvor det vrimler av syklister. Vi er jo vant til å stå i Holmenkollen og gå på ski. Så sykkelsporten og dette med å bruke sykkelen som trening og et opplegg for å holde seg i form, den har jo økt voldsomt i Norge. Så det, for en som er glad i sykkel, så er det jo helt fantastisk. Som tidligere proff, Knut, blir du litt sånn når du deltar her? Kjenner du litt på konkurranseinstinkt? Savner du litt der å være liksom i midten av ritten? Nei, egentlig ikke, for å være helt ærlig, ikke det. Jeg har inntil i fjor ikke hatt nummer på ryggen siden jeg la opp. Og så var det noen som fortalte at det går an å ha et nummer på ryggen og ta det med ro. Så det er det er i dag. Absolutt. Her har vi mannen som har vært supermann hele dagen, Audun Brekkefløtten fra Team Ringerikskraft og Åmot og Modum og Krokstelva. Han har kjørt fantastisk, og det der er et glis som sier 50 000 norske kroner. Ja, tusen takk. Det er ikke voldsom kilometer godtgjørelse på dette her, på dette voldsomme lange rittet han har kjørt. Vi gratulerer Mats med denne prestasjonen. Kjempegøy det for Audun Brekkefløtten. Gøy for laget hans også. Det er tross alt litt sånn historisk sus over dette her. Nå er det igjen at fellesstarten er tilbake i Trondheim-Oslo etter en del om og men. Men jeg håper at dette blir en tradisjon. Og kanskje kan det bli et helt sånn ekstraordinært langt og tøft sykkelløp. Kanskje kan det bli en klassiker sånn som det en gang var. Ja, det er jo i hvert fall en god start på dette her nå, og Per Angel er der ute med tanke på å få et intervju med Audun, håper jeg, så fort som mulig, med tanke på prestasjonen, og han skal vel i gang med restitusjonen da, frem mot NM. Så det er bare å fyre løs med spørsmålene til dagens mann, Audun Brekkefløtten. Ja, vi står her, jeg vet ikke om han har pust igjen, Audun Brekkefløtten, men hvordan var det her, denne styrkeprøven? Det føltes delvis litt langt. Ja. Litt langt? Ja. Det var et understatement. Ja. Nå begynte sykkelkomputeren å si at det var slutt på batteriet på slutten her, så jeg etter hver mann. Ja. Hvordan var turen du rykket? Fortell litt om taktikken din underveis. Ja, det gikk egentlig veldig som jeg hadde håpet og planlagt.
Jeg ville hindre at det bare ble samlet størstelig greier nedover dalen, og så jeg kjørte ganske så hardt opp det over og bare la meg foran og matet på såpass hardt at vi var igjen. Ja, ble fem stykker til sammen. Ja. Så dere i gruppe på fire, og så dro du til det også. Ja, så har vi jo da sittet, vi fire har jo da sittet i mil etter mil etter mil etter mil etter mil. Ja. Og så har jeg vel kjørt alene de siste 6 miler. Ja. Hvorfor dro du så tidlig? Jeg hadde kanskje ventet at du skulle vente litt nærmere mål før du stakk. Ja, ja. Jeg kunne like gjerne blitt litt senere, altså. Jeg så en mulighet og tok den. Ja. Vi så det jo i Tour de Fjords, du syklet etapperittet der. Går det an å forklare den folk som ikke har peiling på det, som har gjort det? Hva er den største forskjellen på å sykle et sånt etapperitt og kortere etappe og sykle her alt på en dag? Altså, den praktiske forskjellen for meg er jo selvfølgelig at her kan jeg tråkke til alt jeg kan, og det er på en måte ingen som følger oppover. Uansett, egentlig. I et ritt som Tour de Fjords er på en måte nivået så høyt at det er du klarer kanskje å oppnå en luke, liksom, men alle kommer halsene bak, og så må du slåss veldig hardt da, for helt tatt få 100 meters luke. Her er det litt motsatt, men det gjelder fryktelig langt. Da. Hvordan har du forberedt deg spesielt på å tåle de 55 milene? Jeg har egentlig ikke hatt tid til så veldig mye forberedelser. Jeg hadde håpet å få tid til litt mer, for å si det sånn der. Men jeg har hatt en del bra, kanskje litt ekstra lange turer i dette formålet. Ja. Ja. Det er jo første gang det er fellesstart på denne måten i Trondheim-Oslo. Hva tenkte du om konseptet? Er det noe som du håper du kan få, som du sier, bedre ryttere på, med deg på senere? Ja, jeg synes det har vært veldig, veldig allerede. Altså, jeg kan jo si til mine kollegaer, håper jeg, at Det har vært langt, men for de av oss som tross alt liker litt lange langturer, så er det liksom ikke så ekstremt, egentlig. Ja, for du stiller jo uten lag på en måte, du er på Ringerikskraft til vanlig, altså, og det er vel litt annerledes for deg å sykle alene, da? Ja, her har jeg vært mutters alene på de fleste måter. Ja, det har jo de fleste andre også, men det var jo en av bekymringene før start, at det skulle bli noen laggrupperinger, ryttergrupperinger som, ja. Men de bekymringene slapp du, heldigvis. Ja. Det har gått bra. Fått mye skryt av Stoltenberg og Kagestad i studio hos oss, og de er veldig spent på hva som skjer om du kommer til å kjøre NM neste helg. Hva er planene dine fremover? Nei, det er NM-tempo nå på torsdag. Så du stiller der? Absolutt. Hvordan skal du få gode bein til det da? Du har vært gjennom 55 kilometer nå. Nei, 550, mener jeg, unnskyld. Det var kanskje litt eplekjekt å si det nå, men ja, det føles greit. Ja, vi har fått vinneren av styrkeprøven fellesstart. Styrkeprøven Athea Challenge i mål for noen minutter siden. Altså Audun Brekkefløtten fra Ringerikskraft, Aamodt og Krokstadelva, og det hele 50 000 kroner rikere. I kampen om annenplassen så var han veldig uheldig, Erik Nevin, og sklei den svingen bare 100 meter omtrent fra mål. Blir da nummer 3, mens Jens Peter Elton Gransæter fra Kolbotn blir nummer 2. Fantastisk innsats av disse gutta. Vi får håpe at Erik Nevin er like hel her. Vi skal i hvert fall sette over til Per-Angel Berntsen og snakke med gutta som er på pallen i denne tøffe, tøffe sykkelkonkurransen. Ja, det har vært veldig tøft, og vi står her med gutta, og Erik Nevin, vi må være visende i armen, og hva skjedde egentlig i svingen? Vi trodde det skulle bli spurt. Jeg skulle spare litt fart gjennom svingen der og ta en Jens Petter her, men det var visst for mye fart, ja. Du gikk rett og slett i bakken, dundret i bakken? Ja, sklei ut, endte i kresset, og da var jeg litt redd for at den andre fyren skulle komme bak oss. Ja. Så jeg bare hoppet av sykkelen og skjedde inn. Ja. Har du vondt? Ikke enda. Det kommer i morgen. Jeg har vondt i andre plasset, som heter fjerne smerte. Nå har vi jo hatt veldig fokus på denne fellesstarten, om å gjøre å vinne, men som vi var litt inne på da, den boosten du får, mestringsfølelsen, om å gjøre å fullføre. Du har satt deg et mål, og for noen så er kanskje det målet å fullføre her enda litt tøffere og krever veldig mye. Det var en sterk historie når vi hilste på Nadia Schumacher her på Sportsnyhetene tidligere i uken. Hun skal håndsykle, og vi har snakket med Nadia, og så nå skal vi ta en titt på det. Now I go in it
Etter at livet ble snudd fullstendig på hodet, har Nadia hele tiden satt seg nye mål. I morgen vil hun fullføre den store styrkeprøven fra Trondheim til Oslo. På denne måten. Jeg er nervøs. Veldig nervøs. Men yes. I hope that I'm strong enough. For veien tilbake til et aktivt liv har ikke bare vært enkel, men daglig trening på håndsykkelen har gjort den langt enklere. I think it gives me the feeling for the life or the hope for going on. Siste trening gjennomført. Neste gang venter 545 kilometer og rundt 30 timer på sykkelen. Perhaps it's crazy, but sometimes you should do something crazy. Da befinner vi oss midt i Trondheim sentrum, hvor det hele skal brake løs. Og det er litt småspent stemning her. Det er kanskje veldig naturlig med tanke på at de skal sykle 545 kilometer helt til Oslo. Det er en veldig lang vei. Og en av de aller tøffeste i hele styrkeprøven, det er nok tyske Nadia. Hun skal håndsykle. Nadia, you told me that you were a bit nervous before, but how do you feel now? It's okay. I'm happy that the time to wait is over now and we can go on. So what have you done the last few hours? I tried to sleep, but it was not so good and make a lazy day. We see that you have your family behind you here. Yeah. How much does that mean to you that they are with you? It's important for me that they are here. Okay, Nadia, all the best. Thank you. Da ønsker vi Nadia og de andre rytterne lykke til, og så satser vi på at alle tar turen helt til Oslo. Det er Morten Mørk, du er daglig leder. Hvordan synes du dagen har gått så langt? Jo, den har jo vært nå siden klokka 10 i går kveld, så nå har den vært i 23 timer. Har du vært ned på, eller har du sovet? Nei, jeg har ikke det nå. Men jo, vi har jo lenge, vi har jo 11 timer målgang igjen. Så det er jo ganske mange tusen igjen ute i løypa, som er del av den store styrkeprøven. Absolutt, nå er det bare Trondheimsrytter igjen, stort sett. Så vi er kjempefløyd, men å ha sol og medvind, og vi er utrolig glad for fellesstart. Da. Og morsomt med Rye, som har kjempet i motgang i noen år, og så plutselig får gevinst, det er kjempegøy. Og så er jo alle de andre da, som er på fest og er gøy, og sykler og koser seg, og er på, ja, det er sykkelfest. Oro. Men la oss ta fellestarten først, for ja. Der var du kanskje litt spent på hvordan det skulle utvikle seg. Det har vært litt sånn for å få det i stand, men nå ble det. Og så ble det jo Evde Brekke Fløtten som var favoritt og innfridde. Men hvordan synes du det gikk sånn fra arrangementssiden? Ja, jeg er kjempestolt. Altså når det ble som det ble, når vi ikke fikk et aktivt ritt og fikk det her i stedet, så synes jeg altså alle som har jobbet for oss i dag, det har vært mange sånne skjulte mediehjelpere fra venstre og høyre som har holdt biler unna, stått i kryss, jobbet altså frenetisk i 15 timer. Kjempehyggelig. Men altså for hele styreselskapet og alle sykkelklubbene i Oslo som eier styrkeprøven, så er jeg på en måte back to basic, 35 år uten, tilbake nå, og jeg synes det var veldig hyggelig at dere tror at dette kan bli noe for fremtiden. For i år er prisen 50 000, altså målsetningen er jo at den skal være vesentlig høyere, slik at man får støvsug, ikke bare norske kontinentalmark, men også ute, så at det blir på en måte en distanse som folk sier, altså, det der skal jeg faktisk prøve å vinne, for det er ganske gøy. Og det å vinne Trondheim-Oslo, det å sykle 550 kilometer fellesstart, det er jo som Milan Sandremo pluss 250. Det er ganske langt. Ja, det er tøft da. Så vi er utrolig stolt. Så vi kommer til å jobbe stenhardt for at vi skal gjøre det. Hvis vi får en ny løpe neste år, så blir det Folldal og ned og Kvitfjell over. Da blir det mer spektakulært. Da blir det masse flotte fjellbilder helt frem til 265 kilometer. Så det håper vi på. Da blir det jo, jeg håper å si, enda tyngre, gjør du ikke det? Ja, det blir helt vildt. Så det er litt sånn rart at i Norge så har vi synes at det er fint å sykle E6 og liksom fin asfalt og alt det der, mens man på en måte kontinentalt sett så reklamerer med at her er det dårlig føre. Altså her er det brostein, og den er kvalitetssikret opp og ned, du får liksom graderinger av dårligheten. Mens vi har vært engstelige for å si at, her er det dårlig, og her er det sånn. Hvis vi skal sykle oljegrusen opp til Kvitfjell, da må du sykle 25 mm pariser, og kanskje forvente å få en punktering eller to. Da blir det på en måte noe hardt, noe gøy, og noe helt spesielt å vinne. For vi kan jo ikke bare si at vi skal sykle 200 eller 500 kilometer rett frem på fin asfalt, det blir ikke like morsomt. Vi må runde av der dessverre, Morten. Vi må takke for at vi har fått være her, og håper jeg vi er her neste år også. Styrkeprøven, ja, den består. Ja, om en uke drøyt så er det NM landevei, og så er det ikke så veldig lenge til Tour de France begynner heller.